her er første dagen. Jeg skal jobbe med en demo. Jeg driver og lager en sånn plate som jeg ser for meg skal bli med ganske mye stryk og ganske mye vind. Hei, jeg heter altså Mari, og jeg lager musikk. Jeg har fått i oppgave om å lage en video som viser hvordan jeg lager musikk. Enten gitar eller piano, noe sånn trommemaskinaktig, men spilt med akustiske trommer. Piano, det synes jeg er en fordel å ha. Keyboardet mitt, som jeg er nødt til å ha kjøpt. Ja. Ja, det synes jeg er en fordel hvis du gjør. Jeg har tenkt å koble det til PC-en min med MIDI-kabler her. Det er litt rart å ikke ha et funksjonibel piano som komponist. Det er litt rart. Hvis man for eksempel spiller keyboard eller gitar eller et eller annet sånt, så er det veldig kjekt å ha et lydkort. Også hvis man synger. Ja, grunnen til at jeg begynte med Logic, det er vel egentlig bare fordi at det var det programmet som jeg ble introdusert for via studier. Det finnes jo andre program, for eksempel Audacity, som er gratis. Og Reaper er gratis. Det jeg har til nå, egentlig en kort melodi og akkordrekke. Noen ganger så kommer det musikk bare ved å sitte og improvisere og drømme seg bort. Jeg vet ikke om jeg klarer å gjøre det foran kamera, men jeg prøver.